Velkommen til Interpaddle. Når senteret er ubemannet, så kan du da leie racket via dettskapet. Du kan også kjøpe ballrør. Da laster du bare ned en app som heter Lova, lager en bruker og legger til et betalingskort. Etter det skanner du QR-koden og velger antall racket du vil ha med. Når du er ferdig å spille, så skanner du QR-koden igjen og legger racketene inn igjen. Ballrøret de har dere sett, så de er deres. God trening!